sammen, velkommen tilbake til en ny video. I dag det fredag, og jeg filmer denne videoen her når den egentlig skulle vært ute. Så når dere ser den her, så kan dere tenke at den ble nettopp filmet, for det ble den faktisk. Klokka snart 5, og jeg håper at jeg får denne videoen her opp ganske fort. Sånn det når man ute og reiser og ikke får rekker å gjøre alt for man drar. Men dagens video en Nelly haul, som dere sikkert har fått med dere. Og jeg har en eske her, som jeg har hentet på posten. Jeg husker nesten ikke hva jeg har bestilt, fordi det her jo... Kanskje et par uker siden, faktisk. Jeg bestilte det. Ja, snart to uker siden. Tror jeg. Ja. Men dagens video i hvert fall en veldig hold. Jeg linker alt under her, om det noe dere har lyst til å plukke opp. Jeg husker ingenting, som sagt. Jeg husker ikke hva jeg har bestilt. Men jeg skal prøve det på underveis som... Ja, jeg plukker det opp. Om dere liker videoen, så gi den gjerne en tommel opp. Og husk å abonner på kanalen min. Jeg har fortsatt to videoer igjen denne uka her, så det kommer igjen i morgen og på søndag. Så jeg håper dere liker min spring summer fashion edit. Så langt. Ok, første tingen ut denne jumpsuiten, som sånn her lang. Den brun, med krage og knapper og snøring i livet. Jeg synes den veldig, veldig kul. Veldig kult materiale, men jeg vet ikke helt om jeg liker nedre delen. Jeg føler den litt sånn dratt, den litt kort på en måte, gir liksom droppet. Og det jeg ikke fan av. Men sånn herifra og opp liker jeg den veldig godt. Hva synes dere? Igjen så må dere hjelpe meg å bestemme hva jeg skal beholde, for jeg kan ikke beholde alt. Så dere må hjelpe meg å bestemme. Tror jeg synes den her litt kort. Og den drar seg litt opp i rumpa. Jeg tror det. Is it a fail? Jeg tror jeg har størrelse... Det størrelse 38. Så jeg kunne ikke hatt noe større eller bladet mye så stor her. Men ja. Yay or nay. Neste plagg ut denne kjolen. Den også, tror jeg, fra Nelly Trend. Også størrelse 38. Også kort, men ikke liksom for kort. Jeg synes fargen var helt nydelig. Se på de fine blomstene. Den gjennomsiktig på ærmene. Litt utrigning. Snøring bak her. Den var veldig fin. Den tror jeg kan være veldig fin i Italia. Kanskje litt varm, men den jo løs på ærmene. Også størrelse 38, forresten. Den tror jeg likte bedre enn jumpsuiten. Eller? Neste noe så kjedelig, men så praktisk som en hvit basic tørste. Den sånn her lang, litt gjennomsiktig, som dere kanskje ser. Rund hals, men veldig, veldig fin på. Ikke for lange ærmer, men heller ikke liksom for korte. Hvite tørste føler jeg som at man aldri får noe. Jeg har veldig få som på en måte uten noe som helst print. Så den tror jeg blir å beholde uansett. Jeg har bestilt den i størrelse medium. For å få den, jeg liker å ha det liksom tøkka, og at de da blir litt på en måte store. Men den likte jeg veldig godt. Materialet var veldig behagelig. Det 100% bomull, så det ikke så rart. Den synes jeg var veldig fin. Den tror jeg blir beholdet uansett. Neste en hvit skjorte, som jeg tydeligvis har bestilt i størrelse 42. Det litt rart, fordi denne jo gigantisk. Altså, jeg skjønner ikke helt hva jeg har tenkt når jeg har bestilt denne, for den jo alt for stor. Den kjempevid her. Ja, så sånn ser den 42 ut. Nei. Alt for stor, så det blir nok dessverre retur. Tror jeg. Jeg vet ikke helt hva jeg tenkte på når jeg bestilte 42. Kanskje den finnes en sånn oversized skjorte utenfor bikini og sånn. Det ser bare ut som jeg har tatt skjorta til pappa. Eller Fredrik. Ja. Ikke helt hit der, kanskje. Neste ting den her. Rosa perleveska. Den var så søt. Dere vet jo hvor mye jeg elsker den hvite her. Fra Naked. Så den her var veldig, veldig fin. Og så kul til liksom helt hvitt og denim antrekk. Bare for å sprite opp litt. Fargen ser enda mer neon ut på kamera. Se enn det den. Den ikke så neon. Men den veldig rosa, altså. Den veldig fin. Jeg tror kanskje jeg må holde den. Den har jeg ikke bestilt. Det må ha blitt en feil bestilling her. Den her kan ikke jeg bestilt. Det har jeg. Men den ser kanskje annerledes ut på bildet. Ok, på bildet ser den sånn her ut, til referanse.
Så. Og den er veldig plastikk. Jeg skal dra den sammen her. Nei, det blir en retur. Så kjedelig. De er jo egentlig så flinke på accessories, synes jeg, vesker. Men den her var skikkelig plastikk, og bare hør. Nei. Nope. Siste tingen da, er et par sko. Som faktisk er veldig, veldig søtt. Ikke helt hva jeg liksom har tenkt når jeg handlet de tingene her. Gikk kanskje litt fort. De var faktisk veldig søte. Det er de her. Herlene. Jeg går jo ikke så mye sånn her herle lenger, men de her synes jeg var så søte. Og sikkert veldig kule til liksom en veldig enkel kjole eller bare jeans og sånne ting, hvis man skal pynte seg litt. Og ikke vil ha så veldig mye farger oppe. Synes jeg de var veldig, veldig kule. Se her. De synes jeg var fine. De er relativt høye da. Men de var veldig søte. Hva synes dere? Beholde eller ikke? Så det jeg lurer på nå er, den her går nok i retur. Den siste veska går definitivt i retur. Jumpsuiten er jeg litt usikker på. Hva synes dere? Kjolen, t-skjorta og den rosa, andre rosa veska vurderer jeg å beholde. Så kommenter under hva dere synes jeg skal beholde. Og så linker jeg alt under, selv om alt ikke var helt hit. Neste haul blir Zara Mango. Den har jeg skikkelig tro på at blir skikkelig bra. Så den kommer på søndag. Men det var dagens video og min lille haul fra Nelly. Jeg fant liksom ikke så mye annet, men jeg håper dere kanskje fant noe dere likte, og noe dere ikke likte. Gi videoen en tommel opp om du likte den, og så håper jeg ser deg i neste video. Tusen takk for at du så på.